Ja, altså det har vært veldig interessant å jobbe med det her stoffet. Jeg følte det jo veldig når jeg leste boka, men enda mer når vi begynte å jobbe med det konkrete stykket her. Fordi alle familier sliter jo med et eller annet. Alle familier har en historie. Og jeg tenker at det også gjør jo det veldig interessant sikkert å se det også, fordi man kan alltid relatere til det. Som handler da både om konflikter innad i familien, men også om hvordan man husker historien. For det er jo ingen som sitter inne med den hele og fulle sannheten, og alle oppfatter ja, historien på forskjellige måter. Og tenker, hvis familier sliter, så tenker jeg det er alltid bra å gå og se en familie som har det verre.